alle sammen. Så det siste året, halvannet året, så har jeg blitt veldig glad i sminke. Jeg har blitt veldig interessert i sminke. Og det er takket være YouTube. Jeg har også derfor fått begynne å høre om mye merker som vi ikke får tak i her i Norge. Og brukt veldig mye tid på å finne ut hvordan kan jeg få tak i dem uten å måtte reise til England, USA og diverse. Så jeg tenkte jeg skulle lage en sånn liten miniserie til dere, hvor jeg gir dere noen tips på serier eller sider som enten er nyttig i forhold til å handle på nett, og sider hvor du faktisk kan handle sminken på nett. Da snakker jeg merker som Bourjois, Urban Decay, Too Faced, Benefit, The Balm, NYX, og så videre. Det første her er mer en sånn side som kan hjelpe dere. Jeg personlig elsker, og jeg kan ikke snakke nok om hvor glad jeg er i Bourjois foundationene. Jeg har på den 1, 2, 3 i dag. Den er ganske matt, men den healthy mix, og ja, jeg skal ikke snakke for mye om dem, men de er fantastiske. Og det er flott nok det, men så sitter man der og tenker, hvordan i alle dager skal jeg velge ut fargen min på nett? Altså, bildene, vi vet jo hvor feil de er. Det er liksom, hva gjør jeg? Jeg kan jo ikke bestille 5 foundationer for å håpe at en av dem er fargen min. Det trenger du ikke. For meg er det veldig lett. Jeg er alltid den lyseste fargen. Ikke noe spørsmål der. Som regel, så å si, nesten alltid. Men det finnes en side som har fungert veldig godt i forhold til å finne mine matcher. Og det er en side som heter foundation.com. Foundation.com er en veldig lett side å bruke. Du søker opp de foundationene du allerede har, som du vet matcher din hudtone og farve. Du plotter inn dem, sier hvilken farge det er. Gjerne så mange som mulig. Jeg vil anbefale dere å hvert fall putte inn 2. Men dere kan putte inn 1 også, men for å få best mulig match, 2 eller flere. Du putter inn dem, veldig, veldig enkelt, som dere ser på bildet her. Og så trykker du på finn match, og da er det bare å bla seg gjennom alle merkene, finne den foundationen du vil ha, og så kommer det med en anbefalt farge. Jeg har testet den ut og satt inn noen av mine foundationer og sett om den da spytter ut riktig farve i Maybelline, NARS, Bourjois, Revlon og de foundationene. Det gjør den. Alle hittil har stemt på meg. Så det er en veldig god side som vil gi deg en veldig godt sånn utvalg av hva som vil passe deg, eller en god representasjon. Er du usikker, gå et hakk lysere og heller bruk litt bronzer, litt pudder, litt blush. Det er alltid lurt å gå litt lysere. Du bør vite, altså man må finne ut av selv hvordan man finner riktig farve, så klart. Men foundation er et veldig fint sted i forhold til å handle på nett. Finns foundation i butikken, gå og prøv, så klart. Men hvis man skal handle over nett, og jeg kommer til å komme med noen kjempefine sider som jeg bruker om og om igjen, både til sminke, hårpleie og det som er. Foundation, kjempefin. Jeg håper dere fant denne lille videoen informativ. Denne ble litt lang, de andre kommer til å bli maks 2 minutter sikkert. Så abonner på kanalen der nede så du får de med deg. Det kommer noen kjempefine tips. Jeg har brukt mange timer på å finne alle disse sidene, så det får litt gratis informasjon da. Så bare trykk på abonner, og gjerne lik denne videoen hvis du likte den. Og vi snakkes senere. Takk for at dere så på. Ha det!